Yes. Det er 5 minutter igjen, altså. Det er halve kampen, da. Ja. Nei. Det er jo... Kan gå, det var jo 45 minutter. Ja. Han mente jo halve omgangen i halve kampen. Jeg mente halve omgangen. Ja, da var jeg bare 5 minutter. Da er neste gang. Og ball. Ah!
Oj, oj, oj. Oh.